Her en yttervegg for norske forhold, bestående av glava, isolasjon og gypro og gipsplater. Utvendig her så har vi glassjokk, storm, gipsplate, som en inntetningsplate, helt uorganisk, uten kartong, som tåler utrolig mye fuktighet, og her gror det ikke noe sopp og mygg på. Inn I veggen så det en glava Proff 34, som har en høy isolasjonsevne, som gjør at energitapet I boligen din reduseres.